Denne Benelli-kardiganen hadde jeg blitt kjempeglad for å få det i julegave. Det er vanskelig å velge seg ut en favoritt, for vi har så utrolig mye fint her. Vi pakker og ordner julegaver både til ungdom og til litt eldre. Vi har en spesifikk behandling med massasje og ansiktsbehandling som er alltid like populær. Men kanskje har vært litt for lenge på hjemmekontor og satt med skuldrene litt for høyt opp, så er det kanskje en ekstra god grunn til å unne seg en massasje på en trygg måte hos oss. Jeg brenner jo litt for bøker med bilder. Jeg elsker bøker med bilder. Det kan være en bok som kanskje inspirerer, enten om det er matlaging eller fotokunst. Eller. Favoritten til de litt yngre, det er jo den votten her. Beste tipset mitt er kanskje en liksom personlig julegave der du viser at du har tenkt litt mer enn bare av å kjøpe en ting. Så mitt kanskje koseligste tips er jo egentlig å kjøpe et flott skjerf og så brodere på initialer. Til julegaven nå så har jo folk begynt å kjøpe litt sånn småstæsj som te, kaffe, sjokolade. Jeg tenker oppi den prosessen vi er nå, så det å finne på noe sosialt med andre på sikt, så er jo gavekort en fin ting å gi. Du får en opplevelse sammen med dem du er glad i. Det er litt viktig å ta vare på dem som ikke kan komme, og det trenger ikke å være bare koronating. Det er andre ting som gjør at folk ikke har mulighet til å komme. Det virker sånn over hele byen at folk opprette nettbutikken sin, passe på at den er oppdatert, følge med at varene er på plass, og vise det på sosiale medier, så får man et litt bedre inntrykk av ting. Da. En annen ting vi har opplevd i det siste, er at vi faktisk facetimer ganske mye med kunder. Vi gjør det vi kan, altså ringe og sende oss en melding, sende oss en mail, hva det skulle være, og vi skal klare å få varene trygt hjem til deg. Vi er veldig fleksible, så om vi kan sende ting i post, eller om vi kan kjøre oss en tur på kveldstid, så er vi villige til å strekke oss langt for at dette skal bli en fin og trygg handel for alle. Heldigvis så har vi gratis hjemkjøring, både gjennom kleins.no og gjennom Byhaven. Vi har åpent fordi at vi får lov, og det er fordi at vi følger de strenge smitteverntiltakene som er satt. Dersom noen ikke skulle ønske å oppsøke oss, så har vi også alternativ. Da er det fullt mulig å ta kontakt med oss på telefon eller på mail, og så kan vi sende eller bringe gavekort og produkter hjem til deg.